Jeg startet dagen ute på huk, og på ettermiddagen gikk jeg 8 kilometer inn til sentrum for å bli veldig tørst. Jeg skal sjekke ut 2 steder med veldig rimelig øl. Mastermind først, og så Enerhaugen. Mastermind. Denne veien til Mastermind, over den brua. Her er det jo jævlig stille da. Oslo S. Bak der er Barcode. Og der nede er en Mastermind. Er det super tirsdag? Ja, du kan kalle det hva du vil, om det er super eller ikke super. Jeg... Hvor mye koster den øl? 48. 48, det er bra pris. Tusen takk. Vi er tilbake på Mastermind. Samme bartender. 48 kroner øl. Skål! Thank you. Det var jo samme bartender, så jeg fikk en prat med henne. Bulle er min nye skuespiller. Skål da, Bulle! Skål da! Skål da! Teaterplassen. Okay. Det ligger på Grønland, midt på Grønland, og så har vi en veldig bra pub-restaurant som heter Oslo Mekaniske på venstre hånd. Okay. Og så har vi teaterplassen her, vi har mange restauranter rundt her, og det er sol omtrent hele døgnet, holdt jeg på å si. Her har vi mye hyggelige mennesker. Mm. Det er bare å sette seg ned og prate. Og så er vi på vei til noe som heter Enerhaugen. Og der er det pilsen koster 50 kroner halvliteren. Det er super tirsdag. På tirsdager. Ellers så er det en vanlig pris på, jeg tror det er 68 kroner halvliteren. Men allikevel er dette billig på grunn av priskrigen i Oslo. Med øl, flyttet øl, Los Tacos startet. Og med, var det 48 kroner halvliteren? Nei, 0,4. Og så ble det bare mer og mer. Ja, nå er det mange steder. Andre som tok over og måtte sette ned prisen på øl på grunn av... La oss ta på stok over alt. Da går vi bortover Grønland. Vi går mot Enerhaugen bar. Og her er det mange restauranter, mange pubber. Her er Lompa, ikke det? Og her har vi Lompa, Olympen. Som er en... Der har jeg vært, der er det så jævlig fint nå. Anerkjent, flott restaurant. Vent litt. Må ha en kikk her altså. Og her til høyre så har vi Eagle Pub. Her er det veldig mye ok. Det er mye quiz, karaoke, live fotball. Masse hyggelige ting som skjer her. Der har jeg vært på det stedet her. Der har vi vært før. Bar et eller annet. Ja. Så nummer, ikke sant? Og så kommer vi snart til en gammel brannstasjon. Her var jeg på starten av Pride-paraden, vet du. Ja. Ellers så går vi her, og her treffer du alle slags nasjonaliteter. Somalere, arabere, folk fra hele verden. Og selvfølgelig fotball og OL på storskjerm. Og her har vi mye... Spis som en viking. Her kan du få fresh cut barbers. Og så kommer vi til Enerhaugen pub.
En rau på øl, det er da supertirsdag? Det er tirsdag, billig øl. Men får vi ut og bord da? Så har vi det bra. Skal du ha? Velkommen til bords. Ja, takk for deg. Det er bra, Karl Johan. Tusen takk. Det er fantastisk. Servert. Mye koster ølen her da? Hva sa du? Hva koster ølen her? Nei, hvis du visste, hvis jeg tør å si det. Her er det billig, 50 kroner halv liter. Low battery, jeg må for faen ikke, jeg må passe meg for, jeg må ha ruter også igjen nå da. Jeg håper du likte denne videoen og at du vil abonnere på kanalen min. Det koster deg ingenting, men det hjelper meg mye. Og takk for at du så på videoen.